kvernsagn. Når verden går meg imot, og det unnlater den sjelden å gjøre, når dertil gis noen leilighet, har jeg stedse funnet meg vel ved å anvende en friluftsvandring som demper for min smule bekymring og uro. Hva som denne gang hadde vært i veien, husker jeg nu ikke mer, men det som står klart for min erindring, er at jeg en sommer eftermiddag for noen år siden vandret opp over engene på østsiden av Akerselven med fiskestangen i hånden, forbi Torshau og Sandaker, gjennom Lillohagen og opp til Ose ved Maridalsvannet. Den klare luft, høylukten, blomsterduften, gangen, fuglekvidre og de friske luftninger ved elven virket i høy grad opplivende på mitt sinn. Da jeg kom over broen ved Ose, begynte solen å helle mot åsranden. Snart lånte den aftenskyene sin beste glans for at i en kort stund kunne fryde seg over den fremmede prakt og speile seg i de klare bølger. Snart brøt den gjennom skydekket og sendte ut en lysstrime som dannet gyllene stier i de mørke barskoger på den andre siden av vannet. Efter en hete dag førte aftenvinden med seg en forfriskende duft fra granene, og de fjernt klingende, hendøende toner av gjøkens aftensang stemte sinnet til vemod. Mekanisk fulgte mitt øye fluen jeg hadde kastet ut, eftersom de førtes med strømmen. Se, der sprang en gyllen fisk, snøre for surne av snellen, og da jeg holdt den fast, sto stangen bøyet som et tønnebånd. Det måtte være nørret på tre merker. Nu var det ikke tid til å falle i staver over granduft og gjøkegal. Den kunne behøve sin smule åndsnærværelse for å bringe fisken i land. For strømmen var stri og fisken sprek, og jeg hadde ingen hov, så jeg måtte gi ut snøret og vinne inn igjen to ganger, før den lot seg tvinge til å gå med strømmen inn i en liten vik, hvor den heldig ble brakt i land, og viste seg å være en vakker, rødflekket ørret, omtrent så stor som jeg hadde tenkt. Jeg ble ved å fiske på vestkanten ned efter elven, men bare småkjør snappet efter mine fluer, og en snestykker var alt jeg fikk. Da jeg kom til Brekkesagen, var himmelen overskyet. Det var alt temmelig mørkt. Bare ved den nordvestlige rand av synskretsen sto en eplegrønn strime, som kastet et dempet lys på sagdammens stille flate. Jeg gikk ut på lensen og gjorde noen kast, men med lite hell. Ikke et pust rørte seg, vinden syntes å ha gått til hvile. Bare fluene mine brakte den blanke vannflaten til å skjelve. En halvvoksen gutt som sto bak meg oppe i bakken rådet meg til å harve med fløtt. En hel klase metemark på kroken som dras støtvis bortover vannflaten, og bød seg til å skaffe agn. Jeg fulgte rådet, og forsøket lyktes over halv forventning. En ørret på et par merker bet straks på kroken og ble, ikke uten vanskelighet, brakt opp på det ubekvemme landingssted. Men dermed var det også forbi. Ikke et napp mer var å merke. Ingen fisk kruset vannet i den stille dammen. Bare når flaggermusene skjøt ned efter insekter, dannet det seg stundom sittrende ringer som brette seg ut over den blanke flate. Foran meg lå sagens indre, klart opplyst av en luende skorstensild. Sagen var i full gang, men det så ut som om hjul, blade og vektstenger ikke nu ble styrt eller ledet av noen menneskelig vilje og hånd, men bare gikk som et leketøy for kvernknurrens eller fossegrimens lune og usynlige tak. Men jo, til sist viste der seg mennesker også. En for med en veldig fork ut på tømmeret i dammen for å hale en stokk inn i tømmerrennen, og satte hele flaten i bølgende bevegelse. En annen kom skyndsomt frem med en øks i hånden for å benke tømmerstokken og kaste ut bakgrunnen som brakene styrtet ned i dypet.
Det suste og bruste, vinte og klang der innefra, og stundom ble lik et jutulsverd, en skulle tro i fektningen med nattens ånder. Et blinkende sagblad satt i bevegelse ut i luften, for å sage av kubbene eller de ujevne ender på stokkene. Noenfra kom det ned etter elvedraget noen kolde gufs, som lot meg føle at jeg var våt og trett, og jeg bestemte meg derfor til å gå inn og hvile meg litt ved illen i sagstuen. Jeg ropte på gutten, som ennå sto og kopte nede ved bredden, og ba ham ta fiskekurven jeg hadde satt igjen og følge efter over lensen. De glatte stokkene husket, så vannet skvulpet over for hvert skritt jeg tok. Ved den ene skorstenen i sagen satt en gammel, gråskjegget arbeidsmann med rødlue nedover ørene. Skyggen av skorstenen hadde skjult ham for meg før. Da han hørte jeg gjerne ville hvile og varme meg litt, tok han straks en stokkeknubb og laget sete til meg ved ilden.